Selvfølgelig ser du ikke i katten. Nei, gå vekk fra meg, Kairo. Ta pusen, du. Nei, gå vekk. Ta pusen. Ser jo ingen pus, jeg da. Han henger fast i der. Og den. Han biter seg fast i Kairo. Oi sann. Tålmodige katt da. Og han tar igjen så snart han kan. Jeg ser. Og den. Og Kairo tar hele hodet i kjeften. Å herregud. Stakkar katt, han har ikke hodet lenger. Var det kjekt, Kairo? Stakkar Odin. Er ikke du med på leken? Jeg tror han nyter det. For sånn når han har det 40 timer i døgnet nesten. Han beit han. Pussen din beit han. Han henger fast i Kairo, han. Oi sann. Der kom en fot på meg. Stakkar, bitt han i foten, pus. Ja. Så. Nei. Så litt hallo. Er god vil. Jeg inviterte Kairo til lek litt, han nå. Kairo, ta teppet da. Teppet. Får ikke Odin med på leken. Nei. Han har noe med å bite i hals, den hunden her, altså. Se, han henger fast. Odin. Så. Så fine de er. Se. Kairo, det er ikke rettferdig at du skal bite han i all pelsen der, da. Gizmo. Hvor er pusen? Har pusen forsvunnet fra deg? Hei, hallo. Gizmo. Stakkar pus. Han biter den i foten, han. Hei, god vil, stakkar. Hei. Hallo. Hei. Hei. Hallo. Hei. Se på de to, da. Thank you. Odin. Det går bra. Gud, så våt han var. Ja. Slutt med det der. Jeg stappet jo hånda i kjeften på henne. Oi sann. Det var litt voldsomt. De fant hunden de to. Hjemme han får ikke lov at Tobi og leke så voldsomt med han, vet du. Det er så deilig. Er du her? Odin, Odin. Hei. Du er så fine da. Kairo bare tygge i katten din, bare sånn sagt. Ser ut ikke som å plage han da. Slutt å spise meg det. Jeg går like ferdig på det. Gizmo, lever du?
Kaigo, han är inte en hund, du kan inte bita han i halsen. Staka, han är kämpevåt. Se, oj san, foten på han. Han hänger fast i ögonen på Kaigo. Du känner fortfarande lite rädd påskar. Ja, jag känner det. Men han biter han i läppen, han. Sluta bita neglar. Se.